Tips og triks. Heisan, da har den kalde fine tida for leik og moro i snøen kommet. Og da er det sånn at vi vil se litt på det med skred og skredterreng, og snakke litt om hva som kan gjøres allerede i planleggingsfasen mens du sitter inne og planlegger turen. For god planlegging, det kan gjøre at man tar bedre og får enklere valg å ta når man faktisk er på tur. Og dette blir kjempebra i dag, for jeg har nemlig med meg en assistent. Hey! Her har vi da et kart over Hovden, som er et sted hvor det blir gått mye på ski på vinterstid. Og noen vil i bratta, andre vil heller holde seg på litt flatere områder. Nå er det sånn at han burde kartlegge uansett hvordan han skal gå og bevege seg inn i det området han skal. Hvis du kan se her, så er dette et 1-50.000 kart, som da har ekvidistanse på 20 høydemeter mellom hver høydekurve. Det er de brune her. Hvis det er 0,7 mellom hver av dem, millimeter, så er det 30 grader bratt, og det er bratt nok til at det kan gå skred. Har du 5 stykker som er innenfor 3,5 millimeter, så er det 100 høydemeter med 30 grader skjelling. Hvis du ser her, her er jo skisenteret, ikke sant? Og fra Storenås så er det områder her hvor det er bratt nok til å gå skred. Og videre innover her så kan du også se områder hvor det er tydelig bratte høydekurver. Får med dette hjem. Her er det bratt nok. Hjem, nå er, hva er det du driver på med nå? Men jeg sjekker ut appen som heter Bratt. Bratt? Ja, det funker på samme måte som de du gjør nå. Nei, steike, skur og sett. Den var kjekk. Hva heter den? Bratt. I tillegg må du ha sjekket varsom, enten på app eller nettet, før du reiser på tur. Men de vet vi lader opp på gående mennesker. Men hva er det jeg finner ut på varsom, da? Der finner du faregraden på de nærmeste turdagene, og mye annen nyttig informasjon om skred. Bare gang inn på varsom.no, eller last ned appen. Nice! Se det, da vet dere litt grann mer om hva dere bør gjøre før dere reiser ut på neste skitur. Morgen! Snakkes! Sibbidi-bap-bo-ti-ta-bo-ba-du-ba-du-ba-du-du-bo-du. Tips og triks.